sådan steg, og det må sige, det undrer mig. Jeg har mange gange tænkt på det, hvordan går det an og så suverænt se ud fra en kontrakt, som er underskrevet. Han er underskrevet fra to fra ejendommen, og så fra undertegnede. Og jeg føler på en måde den slags desavuering af hele greia. Jeg ved ikke, hvad som ligger bag, det spiller ikke så meget rolle. Nu er det historie, men vi kan jo få det ind på videoen, så folk husker det. Det første museumsafdelingen på Høyfjellet, den blev åbnet 5.11.2008. Av tidligere fylkesmann i Aust-Agder, generalløytnant Hjalmar I. Sunde. Og denne nye avdelingen, den inneholder blant annet bilder og ting fra Flekkerøys folks ture til Amerika. Og Martin I. Myras skomagerverksted. Bilder fra krigstiden og Gabels fjøs. Det som man i Skibosundet med redskaber. Og denne avdeling har fått mye ros og anerkjennelse fra folk når de har vært der fra hele landet. Ja, fra utland også. Og vi har det skriftlig i besøksboka. Så gikk de neste år, de gikk til å lage ferdig skolerom, kammers, kjøkken, og et flott bruderom, pluss en monter med to dåpskjoler. Og vi er stolte av det arbeidet der. Men, så kommer det store menn, og da må jeg si at det var virkelig en skuffelse. Det var da dette måtte pakkes ned våren 2014. Så vil jeg nevne to som har gjort det stor innsats for Flekkerøya. Vi skulle jo registrere kulturminnene, og vi fikk, det var Harald Sødal som fiksa dette, og vi fikk 10.000 kroner for det. Men de som utførte arbeidet, storparten av det, det var Ernst Reinhardsen og Erik Persen. Og de sammen, de trålte øya. Jeg tror nesten ikke det er en kvadratmeter på denne øya som ikke de har satt sine bein på. Så det var et uvurderlig arbeid det de gjorde. Hvordan vil du oppsummere de ti her på, som formann, i, liksom, hvis du skal si noe generelt? Ja, jeg må jo si at det har vært den tiden jeg har vært leder, har vært en rik tid. Jeg lærte jo fantastisk mye, og jeg var jo nødt til å sette meg inn i alt som hadde med Flekkerøya å gjøre. Så nå etter hvert så tror jeg har en ganske, i dag sier de rimelig oversikt over forholdene. Men det var mye arbeid. Men jeg hadde aldri kunnet gjøre det hvis ikke vi hadde et stort styre og med mange flinke mennesker. Både kreative og arbeidsomme. Så hopper vi elegant over til nåværende leder, Rolf Martinsen. Her leder han det første styremøtet i 2016. Godt nyttår til alle sammen. Vi har vel hatt en fin jul. Jeg hadde i hvert fall jul med snø på heia. Vi kan jo gå rett på med orienteringer om bygginger, en nytt bygg. Har dere hørt noe, eller er det sendt inn? Det siste er det at Jakob har fått alt. Jeg har ikke tenkt å filme hele styremøtet, men vi kan vel fastslå at drømmen om et nytt museumsbygg vil bli den store saken i 2016. Og nåværende leder vil gi oss den siste konklusjonen. Jeg kom inn i historielaget. Ja, det var vel en noe turbulent tid på Høyfjellet. Vi var i ferd med å miste lokalet vårt. Og det endte vel med det. Det endte med at det ble at vi måtte gi det fra oss. Jeg skal ikke utdype det for mye, men så kom vi ned igjen her, og det er her på et årsmøte her, så ble vi enige om at vi tenker nytt. At vi prøver å få vårt eget lokal. Og siden vi
har fått en sånn testamentarisk gave fra hans lista, så tror vi det er en mulighet. Vi har nå vært så heldige at vi kan få kjøpt ei tomt ut i Lindbuskogen. Og det er vi glad for, og nå venter vi bare på at byggetillatelser og ja, at alt skal gå i orden. Så etter den tida på Høyfjellet så har vi godt mod nå. Så vi håper på det at vi kan komme i gang så fort som mulig.